Svelger bokse, og får en 1-0-mål da. Ta for en tilslag han har med venstrefoten. Ikke skåret sin ligaåpningen mot Vålinga. Vegard for... Da kan de juble i bortesvinget. Se her, det en svak utboksning fra Grytebøs. Svak markeringsspill også. Gulbrandsen står ledig bakre. Der står Forren ledig. Han har også et så... Spiller av Ulves Asien for å se, men ser Philip ser vi stekke ut av skjermen der, ut i et bakrom. Men så har han jo et elendig mottak som gjør at han får noe bak, men så redder han seg jo nesten inn med en utsøkt lob, men Nyland var på plass. Så kommer jo corner. Grytebuss, det ikke helt heldig der. Forren har en god venstrefot. Han setter den der den skal sette. Så der jo første målsjansen og eneste målsjansen. Det er trøst, men her ser det ikke ut til at det går. Og poeng blir sittende etter kampen. Da skal vi ha høydepunkter og reaksjoner. Både fra trenere og spillere. Molde vinner. Vegard Forren blir matchvinner. Tor Ole Skullerud kan glise herfra og hele fergeturen hjem til Molde. Og Daniel Berg Hestad, han vinner i sin historiske jubileumskamp. Vi straks tilbake.